Kolbe, og det er gål! Og så er det en skåring! Åh! Åh! Ja! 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 Åh, det er given! Her da, Seifen. Den inn foran mål, og tar en skåring! Kolbu KK! Hallo. Først vil jeg bare si tusen takk til alle som har likt bildene mine på Instagram og begynt å følge med der. Det synes jeg veldig stas, og håper at flere deler ordet slik at enda flere kan begynne å følge meg på både Instagram og YouTube. Nå derimot skal det handle om Raufoss. Raufoss havnet i fjor på en skuffende 11. plass etter de kom til kvalik året før. Det var skikkelig gjennomtrekk, og Totningen mistet mer enn hel startelver. I vinter så har Christian Jonsen fått jobba mer i fred og ro, og når han hentet inn at Philip Brattbakk etter et vellykka lovopphold i 2021. De har hentet inn Arnar Thor Gudjonsson fra Grorud, Magnus Fagernes fra Moss, Erik Ansok Frøysa, og Trygve Løvberg, som de har sendt til Gjøviklin på lån. Markus Karlsbakk og Herman Haugen, henholdsvis fra Ålesund og Viking, har fornyet låneoppholdet sine fra 2021 og skal være Raufoss i 2022. Edward Reis og Akinsola Akinyemi har dratt ut porten på Nammo stadion. De har dratt til henholdsvis Arendal og Grorud. Det er vanskelig å si hvor Raufoss havner i år. Men Raufoss skal være veldig godt trent, og med en større stamme enn i fjor, og flere på kontrakt, så burde Raufoss havne høyere opp enn fjorårets 11. plass. Samtidig så er klubben nok en gang i økonomisk trøbbel, og det blir interessant å se hvordan det er kjent å påvirke klubben og spillergruppa. Med en bredere stall og mer konkurranse, så har jeg trua på at Raufoss kan overraske, men jeg tør ikke å tippe dem høyere enn en 10. plass, forhåpentligvis motviser om det og klarer en kvalikplass. Viktigste spørren til Raufoss, som jeg ser det, er Ole Christian Løvli. Kapteinen er meget viktig plikt for Raufoss. Han skrev nylig under på en ny toårskontrakt, og har mye ansvar hviler på keeperens skuldre. Spillere å se for kan være Gard Simenstad. Gjøvik-gutten har slitt masse med skader, men forhåpentligvis kan midtbaneeleganten bidra med skåringer og assist i Obos i år. Dette er første gang jeg lager YouTube-videoer, så jeg håper folk har forståelse at kvaliteten ikke er helt på topp enda, men forhåpentligvis så blir det bedre og bedre etter hvert. Så gjerne gi tilbakemelding på ting jeg kan forberede og ting jeg kan bli bedre på. I neste video skal jeg lage et lignende tabelltips om Gjøvik-Lyn, og etter det FK Toten. Til slutt vil jeg bare si at jeg håper så mange som mulig liker og abonnerer på kanalen. Toodaloo!